Det var besteforeldrene mine som startet med eggproduksjon her på Nordre Heian i Vestfold i 63. Da faren min døde brått, måtte jeg ta over gården som 23-åring. Da var det godt å kunne diskutere og få gode råd av distriktssjefen min i Lankeditt, som også hjalp med gårdsoverdragelsen. Her på Nordre Heian driver vi med økologisk eggproduksjon. Det betyr at hønene har større plass inne, i tillegg til at de har tilgang til et stort uteareal. Når været ikke tillater at de er ute, har de et godt alternativ i denne vinterhagen her. Det går i ett nå i våronna. I går kjørte vi ut hønsemøkk og gjorde klart til såing. Nå har vi finnet fram såmaskin og skal ta en dreieprøve for å få riktig såmengde. Nå er det viktig å komme i gang med såinga så fort som mulig, så vi blir ferdig mens det fortsatt er fuktighet i bakken. Da må vi veie såkornet, så vi ser at såmengden stemmer. Her på gården så sår vi med GPS, autostyring og seksjonskontroll på såmaskin. Det er et kjempebra hjelpemiddel for meg, nå som det er lange dager og mye å gjøre for å bli ferdig med vårene. For meg som jobber i landbruket, er Landkreditt et opplagt sted å være kunde, både når det gjelder bank og forsikring. Hvis noe skulle skje med meg, så vil det være kritisk forskrifta. Derfor er det viktig å være godt forsikret. Den beste prisen og de beste betingelsene fikk jeg i Landkreditt gjennom bondelagsavtalen min.